President, Høyre er glad for at det er bred enighet om lønnsregulering i staten, og at man har kommet fram til nye tariffavtaler som skal gjelde fram til hovedforhandlingene i 2024. President, for oss er organisasjonsfriheten, som også innebærer at den enkelte kan velge å ikke organisere seg, en viktig verdi i seg selv. Tidligere har de uorganiserte fulgt den største avtalen i staten. Det har vært den likelydende avtalen som LO Stat, Unio og YS Stat har hatt. I årets oppgjør har Unio gått over til en likelydende avtale som akademikerne har, og derfor er dette den største avtalen i staten nå. Dersom en skulle hatt samme prinsipp som tidligere, så skulle de uorganiserte fulgt avtalen til akademikerne og Unio. Men situasjonen er litt annerledes, president, fordi forskjellen i antall ansatte på avtalene ikke er like stor som den var tidligere. Derfor har regjeringen i proposisjonen gått inn for at det er største avtale på virksomhetsnivå som skal legges til grunn for de uorganiserte. Nå hørte jeg saksordfører komme inn på ordet midlertidig, eller som det står at det er en mellomløsning. Jeg skulle ønske at ordet midlertidig kanskje ikke hadde vært brukt, i og med at avtalen er en toårig, tariffavtalen er toårig, og hva som skjer i hovedtariffoppgjøret i 2024 vet jo ingen av oss noe om. Men å bruke ordet midlertidig, mener jeg, kan gi rom for usikkerhet og for omkamper som vi kanskje burde holdt unna, i hvert fall denne salen, sånn at det er organisasjonene, trepartssamarbeidet, som forhandler uavhengig av oss. Flertallet tar også opp usikkerhet rundt konsekvenser for streikeretten i sine merknader, begrunnet i at akademikerne og Unio fordeler en større pott til lokale oppgjør. Slik Høyre leser avtalene, president, er streikeretten like godt befestet i begge avtalene. Begge tariffavtalene har forhandlet frem alle bestemmelser, ramme for oppgjøret og så videre sentralt med streikerett. Og til slutt, president, så vil jeg si at Høyre er ikke imot at å sette ned et lønnsutvalg i seg selv, men begrunnelsen flertallet gir for dette lønnsutvalget, det kan vi ikke slutte oss til, og Høyre stemmer derfor imot det forslaget, president.